Vi ser ju lanterna här då. Men hvis du håller upp... Nej. Hvis du håller upp kikkert nu... Høyre øye bare. Ja, nå, jeg ser ikke dette så veldig tydelig da. Nei, men altså nå... Jo, jeg ser det faktisk blinke. Ja. I noenlunde fokus. Men det skulle... Der kommer bil. Nå er litt til fjells. Mørkt. Men lyst.